favorite candy. Ja, vi elsker det. I dag er det 18. mai, så vi skal ha 17. mai spesial. Boom! Hva er det du driver med? Bro. Du vet det er min Josef sin kanal, liksom. Du, se hvor trøtt han er her. Og jeg er liksom fresh. Han har sløyfe. Jeg tar det her, skjønner du? Bledi. Men hva er greia med 17. mai? Hvorfor feirer vi 17. mai? Man, det er bursdagen til Norge. Bursdagen til Jesus. Bursdagen til Jesus? Er vi syke, eller? Det er feil, begge sammen. Har vi Jesus-flagg? Vi har norske flagg. Hva er det her, alle sammen? Er han seriøst? Men begge svarene er feil. Nei, jo. Begge svarene er alle tre svarene. Jo, det er frigjøringen av Danmark. Det er grunn av drikkedagen. Josef, du forstår meg. Jeg kan bli med på den, det høres faktisk litt. Men Jesus også, kanskje, da. Hæ? Hvorfor jul? Da, det er Jesus. Men koster det som bunad? Koster jævlig mye. Spørs om du skal ha Holmlia-bunad. Brorsan, jeg kan kjøpe en tært bil for de pengene der. Det finnes bunad for alle byer, du. Briskeby-bunad, Lillestrøm-bunad, på Holmlia-bunad, Nordland-bunad, Oslo-bunad, Bergen-bunad, Holmkorn-bunad, eller best jenter er Bergen-bunad. Hva er den største skuffelsen? Fra i går? Største skuffelsen, vi sto hvertfall en time utenfor slottet og ventet på han der Sverre Magnus og jeg skulle dabbe. Vi sto der som en sånn heia-gjeng, vi bare dab, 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 1, 2, 3, 4, aaaah! Jævlig, han dabba aldri! Nei, det er bare for legender, han kunne blitt en legende, men han skuffa. Han fikk kjeft til siste gang. Tror du kommer han bare hei? Ja, han fikk kjeft til siste gang. Vi er kongre. Det er OG Harald, mann. Hei, klarer du å få den rett? Harald! Kjære to Harald! Harald! Så det var største skuffelse, men fortsatt, ikke snakk om liksom, de negative sidene, vi koste oss i går. Vet du hva, Borsan? Du har blitt for gass nå. Altså, Jet High Five, det er min kanal, bror. Godt. La meg sette meg. Jeg er demokrat, jeg! Da swapper det her opp. Kjapp. Terningkast fra 1-10. Nei, rating 1-10. Rating 1-10. Helt ærlig, jeg er i 17. mai 9. Det er ikke id, liksom. Det er ikke beste tingene vi feirer i året, men vi har drikke, jenter i bunad, og siste, jenter i bunad en gang til. Jeg gir 17. mai sånn generelt svak sekser. Svak sekser? Det er ikke greit. Jeg er ikke så fan av nasjonalisme, så blir jeg fort lei av jenter som skriver i bunad. Kom deg ut av landet vårt da. Josef? Det er en terningkast 9. Mutta, kom igjen da! 17. mai? Liksom, 10 av 10, det holder ikke. Det er 12, 13 av 10, liksom. Det er liksom... Hvorfor det? Det er den beste dagen, liksom. Hvorfor det? Da jeg var 10 år gammel, gikk jeg barnetoget. Ja. Og liksom, jeg var trist. Ja. Skjønner du, jeg var lei meg. Ja. Fordi jeg kjøpte kronis, den falt, skjønner du. Jeg var dritlei meg. Så går jeg. Jeg går. Ser jeg opp, og så får jeg øyekontakt med kongen. Liksom, alt ble helt stille. Og så tar han opp hånda. Bare... Den der, da. Til deg, ikke sant? Han ga meg den der, jeg lover. Det var 5000 mennesker, altså. Og jeg liksom så på han og bare... Tilbake og liksom... Jeg kunne ikke... Hør da, stå til meg! Hør, jeg er seriøs, gutta! Jeg gratulerer! Nei, vet du hva? Vi er ferdig! Takk for at dere så på, ta vare, håper dere koser dere. Snakkes! Ha det bra! Hey, Riz, Candy! La meg stå! Vent da! 5, 4, 3, 2, 1!